Ja, før vi starter på en oppgave skal jeg komme med en liten bekjennelse, og den er grei å ta nå før vi ser på den. Da kommer dere helt sikkert til å huske det, i og med at de bekjenner min feil. Da. Hvis dere slår opp i forelesningsnotatet på side 27, selve forelesningsnotatet, så står det nederst der aksjeloven paragraf 3-3. Det er helt korrekt, men en eller annen grunn så er det en feil paragraf. For altså, paragrafreferansen er korrekt, men teksten der, det er egentlig FFV, fond for vurderingsforskjeller, er det som er den bundne posten. Fond for vurderingsforskjeller. Og hvis dere slår opp i revisors håndbok, side 17, du trenger ikke nødvendigvis å gjøre det nå, men der har dere den paragrafen. Altså det er paragraf 3-3, men den teksten som står der er feil, for det heter fond for vurderingsforskjeller. Det er bundne fondet som skal brukes her, og det kommer vi jo til nå. Det er jo siste spørsmål og oppgave her også. Ja, så det heter fond for vurderingsforskjeller, side 17-17 i revisors håndbok. Jeg vet ikke hva som har skjedd der, for jeg stusset litt på det før lunsjet. Ja, men det, paragrafreferansene, det har vært en endring av paragrafene der i forbindelse med endring i utbytte. Det var det skyldes da. Ja, det var her var en oppgave litt tilbake i 2008 da, men det var en grei oppgave. Den var nok relativt dårlig besvart, for at jeg tror det er en del på en måte altså man har kunnskapen og sånn, men måten oppgaven blir presentert på kan skape litt forvirring. Det er i hvert fall et selskap, Alksens investeringer, som har kjøpt 80% av aksjene i Brazil Nuts for 130.000. Altså, de har kjøpt aksjer, en andel. Hva slags type selskap er det her da? Det er et datterselskap, sant? Mer enn 50. Alksens investeringer regner seg for investeringene på utsiktspunktet til anskaffets kost. Investeringene er vurdert til å være langsiktige. Aksjene klassifiseres der som finansielle anleggsmidler. Altså langsiktig aksjepost. Bokført verdi av innkapitalen er på oppkjøpstidspunktet 125 000, og det var identifisert brutto merverdier i anleggsmidlene hos Brazil Nuts på 25 000. Anleggsmidlene avskrives linært over 10 år. Eventuelt goodwill avskrives over 5 år. Usatt skatt ved regnskapsføringen av oppkjøpet vurderte normal verdi. Der burde det kanskje stått at vi opererer med 28% skatt. Det vil man helt sikkert gjøre heretter, i og med at skatten nå endrer, så vil man helt sikkert presisere skatteprosenten. Men problemet var at den var 28% så mange år at man tok det som en selvfølge, og dermed utelot det i oppgaven. Men det burde jo egentlig vært med da. Nei, jeg tror ikke det blir noe problem, for å si det sånn. Jeg tror nok det at de kanskje opererer med 27. Mm. Ja, jeg skjønner det. Du kan det der nå. Det er 7, 14, 42, 28, og 28, 42 og alt det der. Men jeg har samme problemer selv, hvis det er trøst. Nei, litt vanskelig å si, men jeg tror de kommer til å operere med 27. Det er jeg ganske sikker på. Ok, men vi bruker 28 fortsatt. Så står det Brasilenes hadde et årsresultat på 70.000 i 2008, og det ble avsatt 50.000 utbytte. Og første spørsmålet legger til grunn at jeg kommer opp hele tiden. Hva sa du? Det står ikke 28 her noen plass, nei, men det burde ha stått i hvert fall en skatteprosent. Men jeg tror grunnen til at man glemte det var at det hadde vært 28 i 20 år, og dermed så ble det tatt som en selvfølge at det var 28%. Men nå er det ingen selvfølge lenger, det er jo skjedd en endring. Ok, legg til grunn at Alskens i sitt selskapsregnskap regnskapsfører investeringer etter kostmetoden. Vis hvilke resultat og balansstørrelser får i sitt selskapsregnskap for 2008. Ok. I 2008, ja. Ja, nå har vi ikke vært så mye innom det her da, men ok, kostmetoden. Hvilket resultat? Balansestørrelsen. Hva er balansestørrelsen etter kostmetoden? Nei, jeg har tenkt å ha det, men jeg tror
tar det vekk. Hæ? Hva blir balanseverdien etter kostmetoden? Hva er kostprisen deres da? For aksjene? Ja, det er helt korrekt. Her foregriper litt som kommer senere, men altså i balansen så vil det stå aksjer i Brazil Nuts 130.000. Og det svarer på balansedelen. I resultatregnskapet da? Null, ja. Det var det du kunne lese på leppene. Ja, det er et forslag, det. Da kan vente med balanseføret til utbytte utbetales. Eller den kan man gjøre det parallelt da. Det kommer vi tilbake til neste gang under regnskapsføring av inntekt. Så jeg foregriper litt, men jeg gjennomgikk det jo i forrige time. Du har nemlig valget mellom da. Ja. De har muligheten til det. De kan velge. Ja, da har de muligheten. Ja. De kan også ha muligheten lenge, altså også for en mindre andel, men detaljene på det skal vi ta neste gang. Men du kan si at de har valgmuligheten. De kan velge å inntektsføre ved opptjening eller ved utbetaling. Så null eller 40, ja. Det er helt korrekt. Altså, ved A ved utbetaling, da er det null. Og B ved opptjening, jeg husker ikke hva vi tok, det var motsatt i sted, var ikke det? Ja. Ved opptjening så blir det 40.000. Så med deres andel av 50. Ja. Ok. Fikk dere det ta? Ja, altså man... Det står egentlig at de bør inntektsføre etter opptjening. De har likevel muligheten til å la være. Men detaljene på dette skal vi ta neste gang. Men hva da hvis de nå skal føre i henhold til egenkapitalmetoden? Ved løsning av resten av oppgaven skal du legge til grunn at Alkens ønsker i sitt selskapsregnskap benytte egenkapitalmetoden for regnskapsføring av aksjeinvesteringer. Hva må du gjøre da? Ja, da må du egentlig gjennom det samme du gjør knyttet til konsernregnskap, nemlig 1. Foreta en merverdianalyse, finne goodwill og sånne ting, og så må du beregne en sånn resultatfordeling, så må du gjennom de to samme trinnene. 1. Merverdianalyse, 2. Resultatfordeling. Dere får løsning på det her, komplett, og alle løsninger er nå også lagt ut i fronten. Et sånn løsningshefte på 1-7 i det heftet her. Oppgave 1-7 ligger under forleggsplatet i fronten. Ok, men merverdianalyser. Hvorfor i all verden er selskapet villig til å gi 130.000 for et selskap som har bokført 80% av et selskap for 80% av et selskap som bokført en kapital på 125? Her ligger det noe, sant? Ok, la oss ta utgangspunktet i bokført egenkapital da. 100% der er jo 125.000. Nå tar jeg det her på tavla for at dere får komplett løsning, men jeg tar det på tavla for å få på en måte rekkefølgen her, prosessen. Vi kjøper jo kun 80%, og det er da 100.000. Men hvorfor det er bokført? Vi har altså fortsatt det gode å forklare 30.000. Merverdien utover vår andel av bokført egenkapital på 30.000. Så vi må prøve å forklare 30.000. Ok, da har vi en merverdi. Hva er det i anleggsmidlene? Anleggsmidler. Den er oppgitt til å være 25.000. Og så er det utsatt skatt på den. På forrige, som vi skrev. Ja, skal ikke ta seg fort her. Det var ikke så travelt.
7000, da får du en netto substansverdi som egentlig er på 143000 her. Kjører vi vår andel her, så blir det 20000 der og 5600 her, og vi får da 114400. Hvis vi hensyn tar merverdiene, så kan vi forklare 114400 av de 130. Sånn, først så hadde vi 30 å forklare. Vi måtte forklare hvordan vi i verden kunne forsvare å betale. Nå har vi forklart 14400 av dem, og resten det er goodwill. Kjøpesum 130, goodwill 15600. Ok, har vi svart på det spørsmålet? Beregn resultatandelen. Nei, vi har ikke, det her er jo bare begynnelsen. For så må vi gjennomføre det vi kaller for resultatfordeling. Resultatfordeling, det er den andre forkortelsen vi bruker. Årsresultat. Hvis ting var enkelt nå, så kunne vi si at årsresultatet er 70000. Men det er 100%, og vår andel av årsresultatet vil da være 56000. Og hvis det ikke var merverdier, eller hvis det ikke var goodwill, så trengte vi ikke å korrigere det her i helt tatt. Men så må vi korrigere for de elementene som vi har i merverdianalysen, nemlig merverdianleggsmiddel og goodwill. Ja, skal vi ta merverdianleggsmiddel først da? Vi har altså betalt 25000, altså vi fant 25000 mer i anleggsmidler enn det som står bokført i balansen. Det gjør også at, og den merverdien der, den må vi avskrive. Vi har 25000. Hvis det her var et varelager, så måtte vi korrigere for det med det samme hvis vi forutsatte at varen var solgt ut i år. Her gjelder det et anleggsmiddel, og det må fordeles over, det står vel at det skal fordeles over 10 år. Så her har vi egentlig en avskrivning på merverdien. Avskrivning, merverdi på 2500. På 2500. Og så må vi hensyn ta USA-skatt på det. Og det er 700. Og det går motsatt vei. Så må vi også beregne 80% av det. Det er 2000, og ja, det er, pass på å holde fortegnet rett her, 560. Er det noe du lurer på, Line? Ja, 70000. Hæ? Å nei. Jeg bruker vanligvis å ha en strek på sjutallet mitt for å skille fra etta, men er du fornøyd nå? Ja, det er bra. 70000, det var jo det som var oppgitt her oppe. Og hvis det ikke, altså hvis det ikke var merverdier, eller hvis det ikke var ja, merverdi knyttet til oppkjøpet, så var vi ferdig der. Så er vi ferdig der. Men vi må hensyn til de to elementene vi har i merverdianalysen, nemlig merverdien på anleggsmiddelen, men og det den fordeler vi over 10 år gjennom avskrivning. Vi må på en måte, altså på grunn av at vi har betalt mer enn bokført verdi for denne investeringen, så må vi også på en måte kostnadsføre de merverdiene. Og når merverdien er anleggsmiddel, så må vi kostnadsføre gjennom avskrivning over levetiden 10 år. Hvis dette har vært en merverdi knyttet til et varelager, og det varelager ble solgt ut i år, så ville vi hatt et gevinst på varelageret som var 25000 mindre. Fordi vi ved oppkjøpet har gitt 25000 mer for varelageret enn det som ligger i balansen til selskapet. Og da måtte vi ha gjort det i løpet av samme året. Altså det året varen ble realisert. Ok, så det er den ene faktoren vi har i elementet. Vi har i merverdianalysen. Men vi har et element til, nemlig goodwill. Og det vi må gjøre er jo også da avskrive goodwillen.
Den goodwill gjelder, den er kun for minoriteten, og den gjennomføres etter skatt, så det, der er ikke noen sånn ekstra linje for etter skatt, og det er også kun for minoriteten, så det, og den, hvis vi da tar 15.600 og deler det på 5 år, som var oppgitt at vi skulle bruke for goodwill, så må vi trekke fra her 31.200. Og da ser vi at det resultatet vi oppnår her i nei, det ble vel veldig mye da, ble ikke 31.20 3.120 15.600 var en liten goodwill lengte da. I praksis så tror man vel kostnadsførten. Jeg er ferdig med en, altså så lite. Ja. Det er jo mange som etter oppkjøpet av datterselskap kanskje måtte foretatt en nedskrivning av goodwill og nullstilt den for at det var et dårlig kjøp. Og den muligheten, den var den det behovet må man alltid vurdere. Men her forutsetter vi at det ikke er til stede, at vi kan avskrive over 5 år, og da vil vi her få en, et overskudd på 51.440. Ja. Hvordan ser dette ut da vi tallet der? Hvordan ser resultatet på balansen ut da for vårt selskap? Jo, det vi vet de har gjort da, før vi kommer inn nå, så står det jo aksjer i det. På 130.000. Og så forutsetter at de her nå ikke har gjort noe med utbytte forløpig. Men det man da vet, det er at her har de et andel av resultat i det, som er en finansinntekt, med 51.440. Ja, det gjør jo at du får et årsresultat som er, og det er en kredit da. Sant? Det er en kredit, for det er en økning i resultatet. Av resultatet. Og det er jo fine greier. Men hvordan, det gjør jo også at årsresultatet, bare for å ta det, ja. Årsresultatet øker med 51.440. Og da har vi plutselig et delikat disposisjons, ikke problem, men vi må disponere. Og hvordan disponerer vi dem da? Da må vi først finne ut hvor mye utbytte vi skal motta. Og da vet vi at utbytte vi skal motta, det er jo 40.000, 80% av 50.000. Det vil si at av den opptjeningen vi har hatt på 51.440, så får vi utbytte ganske fort. Vi får 40 av dem. Resten blir liggende igjen i selskapet. Men av det som er tjent i selskapet i år, på 51.440, så får vi 40.000 i løpet av våren, neste vår, ved utbetaling av utbytte. Det gjør at det her oppstår da en fordring mot posten til 51.440. Det er en fordring på 40.000. Mens differansen, opptjening utover utbytte på 11.440, det går til tillegg på aksjer i det. Det går som et tillegg på aksjene i datterselskapet. Det er posteringen der. Altså hvis du bare sier at årsresultatet her øker med 51.440, men det er første. Og så får du disponeringen. Vi må disponere, vi får jo nå plutselig 51.440 mer å disponere. Da skal vi bare avslutte den der først. Skal vi ta den på T-konto. Bra idé, ikke sant?
Vi kan si at i balansen så har vi aksjer i D, nei, aksjer i BN, Brazil Nuts, hva det heter. Det står med 130.000, finansiert gjennom banken med kredit 130, for eksempel. Så konstaterer vi at vi har andel RIS i BN, den utregnet vi står der, til 51.440. Altså det her står fra, vi setter parentes rundt det for å markere at det her står fra før da. Det er før våre posteringer. Vi får altså, vi skal motta, vår andel er 51.440. Spørsmålet er hva blir motposten? Jo, motposten består av at av den inntekten så mottar vi 40.000 i løpet av, ikke utbytte, men utbyttefordring. Mottar 40.000, altså av den opptjente andelen, av den fortjenesten, av den inntekten vår, så får vi 40.000 utbetalt ganske fort, og resten går som tilvekst til aksjene, vurdert i henhold til kapitalmetoden. Nettoen, resultat opptjening minus utbytte, gir det beløpet. Er vi ferdig? Sånn som vi holdt på før. Er vi ferdig? Nei, nå har vi gjort en postering i resultatregnskapet. Vi er ikke ferdig før summen av våre posteringer i resultatregnskapet er null. Vi har altså et disposisjonsproblem. Vi må til sammen dele til det her med 51.440. Er du enig? Så sier dere, ja, men her er det innmari fristen å si at vi kjører alt til Anne EK. 51.440, det er jo helt det, og det vi bruker å gjøre det når vi får et økt resultat. Så er det jo bare å føre mot Anne kapital. Men sånn er det ikke. Du får kun lov å føre utbytte til Anne kapital. Kun utbytte. Hva med de øvrige 11.440? Og da er det dette FFV kommer inn. Fond for vurderingsreserve. Da kommer det inn. Og derfor vi måtte rette opp det før vi begynte gjennomgangen. Men nå husker dere det. Det var rett paragraf, men det var feil. Det var en grunn til at jeg kopierte en feil tekst. Og ikke sett det. Slik at disponeringen her er jo altså til AEK 40 og til fond for vurderingsforskjeller 11.440 og tilsvarende her nede 40 og 11.4 der nede, altså på samme måte som der borte. Vis hvilke resultat på landsposter. Beregne resultatandelen, det gjorde vi jo først da, og så vis hvilke resultater på landsposter vil gi selskapsregnskapet til alskens investeringer. Og da tror jeg vis det på en grei måte. Ja, vi skal senere oppsummere når det gjelder hvilke paragrafer eller sånne standarder vi er innom. Jeg bare tar med det siste spørsmålet her. Altså her står det, det følger av, vi skal senere komme inn på konsernregnskap, den er ikke forløpig lenger heller, det er en egen standard for konsernregnskap. Det er også en egen standard for investering i tilknyttede selskap, som vi skal se på litt senere. At det skal gjøres avsetning i fond for vurderingsforskjeller når investering i datterselskap, tilknyttede selskap og felleskontrollert virksomhet regnskapsføres ved bruk av egenkapitalmetoden. Avsetningen skal være lik en positiv differanse mellom investeringens balanseførte verdi og deres anskaffelseskost. Og det vi ser her, det er jo at fond for vurderingsforskjeller utgjør nøyaktig lik tillegget på andelen aksjer i BN. Altså, fond for vurderingsforskjeller er nøyaktig lik tillegget. Og det gjelder fra år til år. Dere så akkurat det samme når vi så på eksempel 5 i heftet, at tillegget vokste fra 300 pluss 210 til 510 pluss 240 til 750. Og det er alltid sånn at
differensen mellom anskaffet kost og bokført verdi, tillegget, har sin motpost i fond for regnskjellet. Forklar kort bakgrunnen for kravet om avsetning til fond. Er det fritt eller bundet egenkapital? Og det er sagt ikke, det er i hvert fall nevnt i at uansett hva vi kalte det, så er det bundet egenkapital, vi får ikke lov å bruke det til utbytte. Så grunnen til at det er bundet er på en måte at, at man kan, altså du får kun lov å bruke den delen av opptjeningen som du får utbetalt. For det andre, for resten er jo egentlig litt usikkert. Og det hensikten er på en måte at utbyttegrunnlaget skal ikke påvirkes av om du velger å bruke egenkapitalmetoden eller ikke. Men det er et bundet fond, og det er bundet fordi at det ikke skal påvirke utbyttegrunnlaget, for ellers kunne man manipulert, kunne også være gjenstand for manipulering. Løsningen på den kan dere ta her fremme i pausa. Da legger jeg den der. Et spørsmål til den her. Var den løselig? Altså, jeg ser jo klare paralleller mellom konsernregnskap og egenkapitalmetoden. Samme beregningsmåte med resultatfordeling og merverdianalyse. Men ulik behandling da. For at vi i egenkapitalmetoden så tar vi kun den andelen å plusse på i selskapsregnskapet. Men det samme beregningene, samme, og det er immer viktig å skjønne dette med at du må forklare den verdien du har gitt, altså de 130.000 må du forklare og splitte. Ja, jeg har tatt den relativt grundig, og da får du løsning på den etterpå. Som sagt, så er løsningene nå, alle løsningene på alle eksempler lagt ut i Fronter. Da tenkte vi skulle gå igjennom oppgave 7 som vi bare kjøpte til i dag. Og vi tenkte vi skulle bruke den til mye rart, for å si det sånn. Også å gå igjennom dette med hva skjer når vi da har korreksjoner år etterpå. Da får dere den løsningen. Den ligger nå på nettet, altså, men dere har nå fått opp på papir, da, for å si det sånn. Jeg tror det skal være tre der. Det ble nesten akkurat. Inntil det er bedre. Lett å brenne inne med papir. Altså, dette er en standard oppgave bortimot til å begynne med, og så blir den litt vanskeligere enn en del andre oppgaver etter hvert, for den antar det her over flere år. Hvis dere går tilbake til noe som heter informasjonsnotatet, informasjonsskrivet fra eksamenskomiteen, så står det der at dere i forbindelse med konsernregnskap også skal håndtere regnskapet, ikke bare første år etter oppkjøp, men også senere år, står det. Og dette er vel den eneste oppgave som er gitt sånn innmari konkret på det, så da tenkte jeg å bruke den som forklaring, grunnlag for hva som skjer senere år. Og det kan trøste dere med at svaret på C, D og E var nok ganske stemodelig for mange. Det folk hanket seg inn på her, det var jo oppgave A og B. Sant? På dette med, og det er jo ganske standard opplegg da. Dere skulle bare gjøre AB, men jeg bruker CDE nå til å forklare dette med senere år. Så det kan du bare slappe av i så måte. Og til eksamen nå så var det svært mange som på en måte fikk det AB, og så var det jevnt
tamt i hvert fall. Den oppgaven her er bare en par år tilbake, ja. Og da husker jeg var relativt. Jeg får inn meg bra score på A og B, og det er greit nok det. Og så blir C, D og E litt sånn hvor du skiller og noen kan score. Men vi skal ta dem. Men vi skal ta det i rekkefølge. Altså, aller først, standard informasjon, det er jo nesten sånn at du kjenner igjen teksten. Sant? Du har, du får et oppstilling av resultat og mors balanse per, per oppkjøpstidspunktet. Her er oppkjøpstidspunktet først i første. Det er litt innmari viktig her å skrive greier som kommer på hele tiden. Det er viktig her å på en måte bruke korrekt dato, at du ikke bruker feil dato. Det er noe som gjør det også når du skal beregne oppkjøpet. For det står her oppkjøpet er først i første 11, og dermed så er oppkjøpet svart, skal jeg her, så husker jeg med den. Dukker den opp for ingenting. Da er det viktig på en måte at du må se på den balansen her. Først i første, først i første. Og så står det altså at vi 60% og vi betaler 6.500. Bare sånn intuitivt da, bare sånn. Ok, hvor mye vi kjøper altså av datteren, 60% av datteren, hva er bokført egenkapital i datter? 100% eller 60%? Nei, da tar jeg 100%. Ja, vi tar 100% først, det er bra. Jeg bare har lyst til å ta i rekkefølge nå. Sant? Datteren har en bokført egenkapital på oppkjøpstidspunktet på 760. Og vi kjøper da 60% av datteren, og da må jeg jukse litt her. Det vil si 4296. 4296. Altså cirka 4,3 millioner er egentlig bokført egenkapital i selskapet. Og så gir vi altså 6,5 millioner. Sant? Vi gir 6500. Det vi innser ganske fort er at her har vi et forklaringsproblem. Sant? Vi må finne ut av dette. Ok? Da forklarer oppgaven litt av det her. Det står på oppkjøpstidspunktet. Ble det investert en brutto merverdi på 2000 driftsmidler. Nesten vi kjenner igjen tallene fra tidligere oppgaver der også. Merverdien skal avskrives over 10 år, mens eventuelt goodwill avskrives litt nært. Og så står det i løpet av 2011 har datter, men dette gjelder jo året etterpå, 2011-året. Det vil si at her har vi kun en informasjon knyttet til oppkjøpstidspunktet, nemlig 2000. Så det er jo en enkel merverdianalyse, og den finner vi da forhåpentligvis her en plass. Hvis dere blader på side 2 i det materialet dere har, altså på side 16 da, i løsningsheftet, men side 2, så har dere merverdien her. Foran dere. Sånn, det er jo her, 2000 minus, her står den 28% sikkert nok en gang ikke da. Nei. Den kommer til å stå i år altså, det er jeg sikker på, i og med at det nå er endret. Den står ikke her, men ok, da finner vi ut at vi kan gjennom merverdien forklare 560. Vi står fortsatt igjen med å forklare ytterligere 1340, som da er goodwill. Det her, sant? Nå ser dere at det her er enkelt. Så skal det også da utarbeides en åpningsbalanse. Den er jo lett å sette opp da egentlig, enten direkte eller ved hjelp av summeringen. Og her har jeg gjort, vist dere det. Vi tar bare selskapsregnbalansene fra første i første, summere, og så erstattes da 6500 med selskapet. Og da kjører vi inn altså verdiene av selskapet med 100%, men så skiller vi ut minoriteten for seg selv, 3440 var det vel, 3440. Sant? Den har vi her oppe fra merverdianalysen. Så vi kjører inn, når vi er fra merverdianalysen, så erstattes selskapet, nei, unnskyld, investeringen i aksjer i datterselskapet. Den er nå null. Den erstattes med selve selskapet. Og det er egentlig delvis allerede gjort her. Vi har ikke tatt inn hele datterbalansen. Mens vi også tar inn de tilleggssummene som vi har fra merverdianalysen. Og det gjør blant annet at vi også må skille ut minoritetsinteressene på 3440. Alle tallene i den kolonna finner dere igjen der oppe. Dette kan dere fra før. Åpningsbalanse. Ok, så heller ikke neste års resultat så komplisert, egentlig. Da må vi gå tilbake til, for det er ikke så mange opplysninger der heller. Her står det altså, i løpet av 2011 har datter solgt varer til mor for 4000. Ok. Skal vi ha opp den firkanten vår igjen da.
har solgt har datter solgt varer til Moria, så det skjer i datter det her. Dette her ikke sånn dere trenger å levere inn, men hvis dere ikke får til noen tall, så kan dere ikke levere inn. Men det her jo bare et grunnlag for det dere holder på med. Men hvis man står fast, så kan man jo levere inn og vise at man har skjønt akkurat det da. Det som skjer er at datter har kjøpt noen varer for 3000 og solgt dem videre til mor for 4000. Altså så er det i datters regnskap en gevinst, eller altså en bruttofortjeneste, kan godt si da. Bruttofortjeneste her på 1000, sant? For de har tjent 1000. Men fortsatt er jo dette da, sett fra konsernets side, så er dette fortsatt varer som konsernet har kjøpt for 3000. Det vil si, det er en intern gevinst vi må eliminere. Ja, og da står det utarbeidet resultat og balanse. Du skal tilordne gevinsten til selger. Tradisjonelle metoder for behandling av urealiserte gevinster. Ja. Og da er det jo ulike måter å gjøre dette her på da. Vi kan jo ta den resultatfordelingsoppstillingen først. Sånn at det er jo standard som vi bruker, resultatfordeling. Det er to ting å huske på her. Det er jo den opplysningen om det som skjer i år. Og den gevinsten der på 1000, den ja, unnskyld, ja, riktig, det var bra. Jeg begynte å stusse, finner jo ikke tallet her. Tusen, rett etter 1000 nå, vet du, men jeg glemte å ta med en vesentlig kommentar her, nemlig at det står at per 31.12. så ligger 30% av disse varene på lager. Så da er det bare 30% som ikke er realisert av gevinsten. Så det vi må reversere da, det er ikke 1000, men 30% av 1000, altså 300. Og liksom blingsa litt her. Det vil si at hvis vi skiller ut den varen her, så er det jo på en måte varer da. Hvis vi ser på, det er jo på en måte gevinstbiten av det. Hvis vi ser på varen, så er jo ligger 70% igjen her, altså til en verdi, unnskyld, 30% igjen. Det er en verdi på 900, mens mens den varene som de har kjøpt inn for 900, de ligger jo da i regnskapet til mor. Balanseført med 4000 ganger med 0,3 er 1200. Jeg skal komme tilbake til dette, men dere ser at det her gis utslag i at altså den urealiserte gevinst på 300, den gis utslag i at varer som ligger på lager hos mor, og er bokført i mor sitt regnskap med 1200, har egen anskaffelseskost for konsernet på kun 900. Derfor må vi også redusere varelagret med 300, fordi at det er bokført til 1200, mens egentlig rett for konsernet er 900. Dette skal vi tilbake til når vi skal se på den oppstillingsplanen, eller konsolideringen. Den har vi her, tilbakeføring av urealisert gevinst ved salg, og utsatsskatt av den. Og så må vi huske på å korrigere for elementene i merverdianalysen. Det er avskrivning på merverdi av driftsmiddel. Den var jo 2000. Over 10 år er 200. Og så kommer den, ja. Og så må vi også hensyn ta avskrivning av goodwill på 268. Og da får vi en resultatfordeling. Det er jo et relativt enkelt element, bare tre faktorer. Og så får vi en resultatfordeling som vist her. Har dere fått det sånn? Altså hvis vi tar av oppgave B da, har dere fått det der uten å sette opp resultatet på balanse, så altså, du har jo egentlig beregnet resultatet og vist resultatet, konsernresultatet, og fordelt på minoritet og majoritet. Så resultatregnskapet er jo egentlig ferdig. Og hvis du har gjort dette, altså hvis du tenker oppgave B isolert nå, og gjort dette uten å begynne å sette opp resultat og balanse oppstilling, ja, så får du kanskje en sånn 50% uttelling eller noe sånt. Og sette opp litt resultat og litt balanse, så kan du jo fort klatre opp i 60-70% uttelling på akkurat den bokstaven, for å si det som B.
Men for du har jo egentlig løst et godt stykke, og det skal jo ikke så mye til ut, hvis du har fått det her, og begynner å sette opp litt av resultatregnskapet i hvert fall. Men så er spørsmålet, hva slags teknikker skal man bruke på det? Og det er det vi skal se på nå etterpå. Og hvis dere ser da i det notatet dere har fått utdelt, så har dere på første sida en komplett konsolidering, debit-kreditkonsolidering, slik som dette ville gjøres i praksis. Det er jo litt føringer her da. Ja. Og så hvis dere da blar om på side 2 og 3, eller 16 og 17, så ser dere det jeg kaller for direkte oppsettsmetode. Og vi skal se litt nærmere på hvordan vi gjør dette nå etterpå. Men da tar vi pause der.